Ordføreren i den nordpolske byen Gdansk er hardt skadd etter at han søndag kveld ble knivstukket under et veldedighetsarrangement. Knivstikkingen skjedde under veldedighetsarrangementet Great Orchestra of Christmas Charity, der flere hundre mennesker var til stede. Adamovic har vært ordfører i havnebyen i over 20 år og er en kjent skikkelse i landet. Den mistenkte skal nylig ha blitt løslatt fra fengsel og skal ha fått tilgang til scenen ved å bruke et pressekort. Han skal ha ropt at han hadde blitt fengslet på feil grunnlag under den forrige regjeringen, ledet av ordførerens tidligere parti.